Hjertelig velkommen til vår sesongs nyhetssending, sesongen 2021-2022. I fjor startet vi utbedringer av storslalomløypa. Dette innebærer nytt snøanlegg og utbedring av løypa. Denne høsten vil arbeidet være ferdigstilt. Det nye snøanlegget vil innebære snølagt løype helt ned i Bavallen. Den nye kapasiteten på anlegget vil være 11 000 liter vatten per minutt. Noe som tilsvarer 120 lastebillass med snø i timen. Nå skal vi ta stovegolv. Strøkent! For best mulig løype har vi for kommende sesong investert i trakkemaskiner med GPS. Men hva er egentlig GPS, og hva innebærer det for våre gjester? Er det trakkemaskinførerne som ikke finner fram? Vi setter over til Christian Doherty, snøekspert i Voss Resort. Nei, Brede. Trakkene våre de er lommekjente her i anlegget og vet akkurat hva det er. GPS-målinger har mest med dybdemåling av snø å gjøre, så vi vet i hver tid hvor mye snø som er i løypene, og ved et flotte forhold. Før så målte vi med staur og stikke og det som var. Det kan vi si farvel til nå. Nå har trakkerne full kontroll hele tiden, og det har vært perfekte forhold hele sesongen. Som vi ser, nærmer skisesongen seg med stormskritt, og driftsavdelingen jobber natt og dag for livet bak heiskortet. Og Anna Bryn, hva har du å melde om kommende sesong? Du, her i fjellet er det full fartbredde. Mange er nok spente på hva som er status i forhold til covid og skianlegget til vinteren. Bransjen jobber med en ny smittevernveileder, men per nå så planlegger vi med en normal skisesong med både arrangement og afterski. Så vi gleder oss nå helt vilt, og driftsgutta har stått på som bare juling i hele sommeren. I vinter forventer vi mye trafikk og mye gjester. Derfor så velger vi å forlenge Vossatasløypa helt opp til toppen. Og så det ser bak meg, så er Malvin allerede i gang med å dytte snø. Eller det er vel mer myr, men de er ivrige, og vi er spennende klar for en ny vinter. Erna lover at vi skal tilbake til en ny normal innen vinteren, og Voss Resort er klar for en aktiv og god sesong. Følg med på aktivitetsprogrammet vårt på www.vossresort.no. Vi har i tillegg til å lage god stemning på fjellet fått opp to grillhytter. En på Hangustoppen og en på Slettafjellet. Denne innbyr til kos. 15. september starter kampanjesalget for sesongkort. Og husk, tre kvelder i veka er det kveldskjøring, og dette er inkludert i sesongkortet. For fjerdeklassinger i Vestland fylke er det også i år gratis sesongkort, og for studenter er det 60% rabatt. Og ikke minst, Voss Gondol er inkludert i Voss Resort sine heiskort. Og med sesongkort er du sikret plass i anlegget. Se mer på www.vossresort.no. Inntil neste sending, kos deg med bilder og film fra fjorårets sesong. På gjensyn.